kontrollmedlemskapet er innført for å sikre at det er betalt vederlag for all emballasje som går gjennom din virksomhet. For å sikre at de som skal være medlem er med i ordningen og forhindre gratispassasjerer. Standardmedlemskapet er for de som er vederlagspliktige og skal betale. Mens kontrollmedlemmene skal kontrollere at deres norske vareleverandører er medlemmer. Dette sikrer at vederlaget betales bare én gang og i riktig ledd. Kontrollmedlemskapet er i seg selv gratis. Men i avtalen så skriver du under på at hvis du har vederlagspliktig emballasje, kan du også være standardmedlem og plikter å betale. Man kan være både standardmedlem og kontrollmedlem, eller kun ha ett av medlemskapene. Dette avhenger av din rolle i markedet. Liste over virksomhetens norske vareleverandører sendes grønn.norge, og den kontrolleres opp mot vårt medlemsregister. Kontrollmedlemmet vil få en tilbakemelding på hvem som er medlem eller ikke medlem av ordningen. Gjennom avtalen forplikter bedriften seg til å stille krav til at alle bedriftens norske vareleverandører er medlem i Grønn Punkt. For å gjøre dette enklere har vi utviklet diverse hjelpemidler. Som medlem får du tilgang til mine sider. Her kan du blant annet finne enkle hjelpemidler for å følge opp kontrollmedlemskapet ditt. Du logger deg inn på mine sider med brukernavn og passord. Her kan du blant annet laste ned medlemsbevis både for standardmedlemskap og kontrollmedlemskap. Det er en egen fane for kontrollmedlemskapet. Her vil du finne en oversikt over all korrespondansen som har foregått mellom bedriften og Grønn Punkt når det gjelder kontrollmedlemskapet. Lenger ned på siden vil du finne forslag til vervebrev som kan sendes til ikke-medlemmer av dine leverandører. Her kan det også lastes ned en liste over de leverandørene som også bør melde seg inn. Her er også et forslag til tekst til leverandørbetingelser. En ting som er viktig og har vist seg effektivt for å få gratispassasjerene til å melde seg inn, er å bake inn kravet i dine anbudsdokumenter. Her kan du laste ned en adresseliste, en oversikt over de leverandørene som ikke er medlem i Grønn Punkt. Her vil du også finne hele leverandørlisten, både de som ikke er medlem og de som er medlem. For at systemet skal være rettferdig og sikre full oppslutning, er det viktig at flere blir kontrollmedlemmer og stiller krav til sine leverandører. Miljøverndepartementet har blitt kontrollmedlem i Grønn Punkt fordi vi ønsker å følge opp regjeringens miljøsignal innenfor innkjøp. Kontrollmedlemskapet i Grønn Punkt er også med å forsterke og tydeliggjøre MDs eget miljøledelsessystem. Kontrollmedlemskapet er gratis og innebærer for oss at vi forplikter oss til å følge opp våre leverandører i forbindelse med at de har etablert returordning. Returordninga kan enten være gjennom at de er medlem av Grønn Punkt eller tilsvarende, eller har etablert en egen ordning. Kontrollmedlemskapet betyr også at vi samarbeider med Grønn Punkt med å lage oversikter over hvem som er medlemmer og ikke, og der har da Grønn Punkt utviklet en del verktøy som vi kan benytte oss av i vårt arbeid. Grønn Punkt har en hjemmeside på internett som vi da kan gjøre oppslag i og finne informasjon om ordninga. Og vi kan også da få informasjon om hva som skjer på området innenfor Grønn Punkt i nær fremtid osv. Det vi ønsker å oppnå, det er egentlig at vi ønsker å sette tyngde i arbeidet med å få andre offentlige etater, private aktører og tjenesteleverandører til å håndtere returemballasje på en forsvarlig miljømessig måte. Tine kontrollmedlem i Grønt Punkt, fordi vi ønsker at alle som produserer varer og så videre skal være med på å finansiere den innsamling gjenvinningsordning som går gjennom Grønt Punkt. Vi har jo flere hundre leverandører, og det er klart at alle disse kan bidra inn i dette spleiselaget. I alle våre kontrakter med våre leverandører så setter vi krav til at det skal være medlem i Grønt Punkt. Elopak er en stor internasjonal leverandør av emballasje. Og vi har i en årrekke vært en pådriver i forhold til både innsamlings- og gjenvinningsordninger. I Norge er Grønn Punkt som gjør denne jobben for oss og for Tine. Og dette har vært en viktig sak i de siste 15-20 årene for å få dette til å gå ordentlig. Det vi ser her i dag på Tines anlegg, det er kartonger som kommer inn fra Elopak. De er pakket i kartonger og ytteremballasje. Vårt ansvar som Elopak som emballasjeleverandør er å deklarere og betale for det som kommer inn av ytteremballasje. Tine sitt ansvar er å deklarere og betale for det som er av kartonger som Tine fyller, og alle annen emballasje som Tine bruker.
Dette er en klart definert i grønt punkts regelverk. Vi støtter og vil alltid støtte og vil alltid være medlem av grønt punkt, og det bør absolutt alle andre også være. For å bli kontrollmedlem må virksomheten fylle ut og signere avtaleskjema for kontrollmedlemskap, og dere vil da motta et medlemsbevis.